Så Vidar, hvordan er det å bo i dag med Mela, synes du? Interessant. Interessant? Ja. Det er mye som har skjedd det siste. Ja. Ja. Mye rart. Jeg er så stolt over å ha klart å ha holdt ut med meg i 5 år. Ja. Det skal det være. Vi har holdt på mye i lag da. Ja, vi har det. Mye variabelt. Det er sant. Det er sant, ja. Mm. Så det, ja, det er interessant, ja, som du sier. Mm. Men ja, da var det kveld i borettslaget igjen. Ja. Stjerna på himmelen og... Ja. Si det hei til noen beboere hvis du møter dem her. Ja, det gjør vi. Ja, noen ganger ikke gjør det. Når jeg har en dårlig dag, eller jeg er full, ja. Da gjør jeg ikke det. Ja. For når jeg er full, så blir det mer sånn, «Nei, det var min mål!» Ok! Ja. Ja, akkurat. En dårlig dag, så er det bare... Ja. Ja. Akkurat, ja. Mm. Men noen ganger du sier hei til dem som er her i blokka, da? Mye er det? Ja. Vel, tja, det varierer jo. Mm-hmm. Altså, det varierer jo til tider, da. Altså, men noen ganger så bare ignorerer jeg, men det er fordi at jeg har jo ikke noe med naboene å gjøre, da. Altså, det er jo greit å si hei, da, hvis du møter noen, men det er liksom... Ja, og til så kan jeg bli veldig sånn innadvendt. Og da bare prøver jeg å smyge meg forbi. Det gjør jeg. Vent litt. Åh. Oh, man. Åh. Oh. Åh. Oh. Uff, det stinker. Stinker det videre? Ja. Jeg var sur. Var det sur lukt? Ja. Er det den beste fisen jeg har produsert? Nei. Den verste fisen du har produsert, for den stinker så jævlig. Nei, jeg får ikke sitte her lenger. Æsj. Gris. Har du i sånne fisene dine, eller hva er det med magen din? Er du så røten innvendig? Vel, det har jo seg slik at når jeg fiser, så er det på en måte at jeg spiser for mye kjøttkake, fjolam, ditt og datt. Og så er det jo det at konsistensen i maten blir jo fôlig mye, vet du. Det er jo sånn det er, vet du, med mat, at jo mer du spiser, jo mer gass får du i maven. Så sånn er det. Og vet du, åh. Å nei! Skal på dass nå, da! I målet! Faen! Snart tilbake! Ja, ja. Ta den tida du trenger. Er det bare saus, Per Arne? Det er saus. Det var hele dasslokket. Ja, da får du vask opp, da. Ja, ja. Faen, det var en eksplosjon. Er du løs maga, eller? Ja. Ja, ja. Jeg skal ikke inn dit på en stund i hvert fall, det skal være sikkert. Ja, stille dag i dag, Rane. Stille dag. Vi må gjøre på noe.
hatt besøk? Nei. Må gå opp nå. Bli med da. Nei, bare gå du. Ja, ok. Hallo? Hei. Hvem er du? Den nye naboen. Den nye naboen? Ja. Du? Ja, meg. Hva heter du? Linnea Jakobsen. Linnea Jakobsen? Ja. Du har ikke hørt om før. Nei, nettopp kommet. Nettopp kommet, ja. Ja. Ja, du sa den nye naboen, ja. Ja. Du nettopp flyttet inn? Ja. Kom hit i går, tror jeg. Ja. I går, ja? Ja. Ja, ok. Jeg heter for Per Arne Magnussen, og Vidar bor her. Vidar, jeg er samme av det. Jeg er ikke så opphengt i etterhånden hans, men du kan få komme inn hvis du vil. Takk. Så er Vidar. Vi har fått besøk. Oi, hvem er det der? Hei! Hei, jeg heter Linnea Jakobsen. Jeg heter Vidar. Hei, Vidar. Hei. Hvem er du egentlig? Den nye naboen, jeg flyttet hit i går. Er du en ny nabo? Ja. Du flyttet hit i går? Mhm. Ok, hvilken etasje bor du i? Det var det, andre etasje. Andre etasje? Mhm. Nummer på døra? Det husker ikke akkurat nå. Men er det bygget her, eller er det i andre bygget? Ja, det er dette bygget. Det er dette bygget her? Ja. Ok. Ja, det er kjekt da å få en ny nabo. Ja, det var fint her. Ja, vi har jo mistet noen naboer vi. Det er jo to som har flyttet. Eller har han Geir? Han Geir er vel her fortsatt, Per Arne? Ja, han er fortsatt, ja. Ja, men ensette Magnar flyttet. Hvorfor det? Nei, for de oppdaget at han hadde dyr, og det er ikke lov til å ha dyr her. Åh, er det ikke det? Nei, han hadde en hund. Åh. Ja, og så var det en sånn kattedame som bodde her, og som også måtte flytte fordi at hun hadde katt. Kattedame? Ja. Åja, ok. Ja, hun ble kalt kattedame da, fordi hun hadde en katt, og var veldig glad i den katten også. Men grunnen til at hun ble kastet ut da, det var fordi at hun gjemte katten. Hun hadde egentlig ikke lov til å ha den her. Men det var ingen som visste om det. Gjemte den? Ja. Og så den var ute da, men hun tok den fort inn igjen. Hvis det kom folk. Åja, sånn ja. Så ingen skulle se den da, men det var jo av og til at den sprang litt langt bort da. Åja, ok. Mm. Skjønner. Men hun passet godt på den da, sånn at ingen skulle oppdage det. Ja. Men til slutt så var det noe som fant ut da, og da ble hun kastet ut da. Men vi hadde ikke så veldig mye kontakt med hun der. Vet du ikke hvem som sa fra da? Eller fant du til slutt? Nei. Vi gjorde det med hunden til Magnar da, Per Arne. Ja. Men ikke med hun. Ikke med kattedama, nei. Nei, jeg vet ikke hvem som har sagt det da. Til hun. Det er et mysterium. Ja, det er det. Ja. Og det kan ikke være du, for du har jo akkurat flyttet hit. Ja, jeg hørte jo om reglene i går når jeg kom. Og det er vel at det ikke er lov med dyr og sånt. Men jeg har jo ikke dyr selv. Men jeg har alltid ønsket med dyr. Men jeg kan jo ikke det nå når jeg bor her. Da blir det litt vanskelig. Ja, det er sant. Ja. Men det var hyggelig hils på deg, Linnea Jakobsen. Ja, det var veldig hyggelig å få nye naboer, vet du. Ja, det er veldig hyggelig. Bestemt hyggelig det. Må du snakke i munnen på meg? Ja, sorry. Hyggelig å bli kjent med deg, ja. Veldig hyggelig å bli kjent med deg. Du håper du blir boende lenge her på Østbo. Ja, planer om det. Du har planer om det, ja. Ja. Men er du single? Ja. Så du har ingen kjæreste? Nei. Ok. Så du bor helt alene? Ja. Og det går bra? Ja. Hvor har du bodd den før? Nordbyen. Nordbyen? Ja. Ok. Der har jeg bodd en gang også før. Lenge siden nå. Ja, har du? Mhm. Ja. Hvor i Nordbyen var du bodde? Einebaråsen. Einebaråsen, ja. Ja. Jeg bodde litt nærmere skolen, jeg. Ah, ja. Ja. Hvor da?
Jeg husker ikke hva plassen heter, men jeg vet ikke om du kanskje har sett det der, det var blokka som er opp med skolen. Nordmyndsskolen, det er hvite opp med skogen der nå. Ja. Der bodde jeg. Åja, der ja. Ja. Ja, interessante historier det der da. Ja. Ja. Så begge dere to vokste opp i Nordbyen, når dere var små. Du gikk nå på Nordbyen du også? Ja, det gjorde jeg. Ja, du bodde jo et annet område du i Nordbyen. Men vi traff jo hverandre på ungdomsskolen, og det var på Bergmo, kan det stemme? Ja, det var Bergmo. Det var Bergmo det, ja. Ja. Ja, gikk på Bergmo, det tror jeg. Ja. Hvilken skole har du gått på? Gikk du på Nordbyen du også? Jeg husker ikke helt til barneskolen, men jeg husker at når, på ungdomsskolen gikk på Bekkevold. På Bekkevold, ja? Ja. Okay. Jeg flyttet fra Nordbyen i nærheten av Bekkevold. Mer nærme der enn Bergmo, så da ble det Bekkevold. Ja, okay. Ok, så du har flyttet litt rundt omkring, du? Ja. Ja. Ikke sånn kjempemasse. Det var først Einebarosten, og så ned i nærheten av... Ja, nærmere sykehuset, tror jeg. Eller noe sånt, og så var det... Jeg husker ikke hvor det var mellom der, men også jeg her. Ja. Sånn plutselig. Men Enebergåsen, var det når du var mindre og bodde med familien din, eller var det en annen plass? Nei, det var når jeg var med familien, ja. Ja, ok. Ja. Ja. Så det. Men det var jo sikkert langt å dra fra der du bodde til skolen, da. Ja. Bekkevold, hvor er det ligger den? Vet du hvor sykehuset er? Ja, og det er jo langt å kjøre, da. Ja, men jeg flyttet jo nærmere sykehuset når jeg skulle på Bergmo. Åja, ok, du gjorde det, ja. Ja, ja for hvis okay. ikke så hadde jeg gått på Bergmo. Ja, ja, sant. Men vi flyttet en liten stund før jeg skulle begynne på ungdomsskolen. Ja, for du gikk litt på Nordbyen, og så på Bekkevold etterpå. Jeg husker ikke om jeg gikk på Nordbyen, eller kanskje Langmyra, kanskje? Nei, heter Langmyra. Ja, Langmyra, ja, der nede, ja. Ja, jeg tror jeg gikk på Langmyra. Ja, ok. Men dere, jeg tror jeg går med en tur i. Ja, ok. Så okay. Det var veldig hyggelig å treffe deg. Ja. Håper vi får snakkes igjen. Det gjør vi nok. Yes. Ha det bra, og vi snakkes etterpå vi og Per Arne. Ja, det gjør vi. Yes. Kose dere videre. Ja. Ha det. Ha det, ha det. Ja, Linnea. Ja. Så da er det oss to, da. Ja. Ja, vi da måtte dra en liten tur. Så ja. Det er bare oss. Mhm. Hva synes du om leiligheten, da? Det er fin, da. Veldig fin leilighet. Ja. Ja, men jeg sier altså. Det er veldig fin. Det er greit. Både for meg og Vidar, så er dette her kjempeflott. Ja, passer stort. Ja, vi har bodd her i 5 år, da, så vi har kost oss skikkelig med... Vi har bo her, da. Oi, det var lenge. Ja, det er lenge, så vi har koset oss her, da. Og, altså, vi er ikke samboere, men han er bare en kompis, han Vidar, da. Og derfor han bor her, da. Ja. Så vi er ikke sammen, vi er ikke homofile, liksom. Nei, nei. Nei, vi er ikke det. Men, jaså, ja, Linnea, altså, du er fortsatt single, du. Ja. Og du liker å være single. Ja, det er greit, det. Stortrives med å være det. Du stortrives med å være det, ja. Ja. Men du har ikke lyst til å ha en kjæreste, da? Nei, egentlig ikke. Egentlig ikke? Nei, jeg har ikke planen om det nå, nei. Klarer meg fint alene. Er du sikker på det? Ja. Helt sikker på det. Hvorfor gjør du det? Slutt! Gå bort! Fy! Jeg har sagt tydelig nei! Hallo?
inn på rommet? Ja. Hva i helvete gjør du der inne? Hva er det? Hvorfor er det ikke med oss inn på rommet? Det, vi koser oss litt, ok? Hva i helvete er det du driver med? Stakkars Linnea. Du skammer seg. Og sier at du er single, og så driver du på sånn der, ja. Jeg ble bare fristet, var det? Du ble bare fristet. Jeg ble det. Går det bra med det, eller? Nei. Det er tvang. Ja, det er det. Fy skamme seg. Hun var med på det også. Det var jeg ikke. Det var det vel. Det var du. Du? Drittunge. Gå inn på stua. Gå og sett inn på stua. Beklager for det der, altså. Ja, det var noe sånt. Ja, han har ikke hatt kjæreste på mange år, han er der også. Så han er helt... Koko? Ja. Så hva har han gjort på mens jeg har vært borte, da? Nei, han begynte bare å legge hånda rundt sånn, og så begynte han å gjøre sånn på meg, og jeg trakk meg unna. Og sa han nei, og han bare fortsatte, og så slutt og sprang inn hit, og så kom han etter. Per Arne? Ja? Hvordan kunne du? Den nye naboen skulle holde på sånn som det er. Steik, du er ikke sann av og til, altså! Herregud! Ja, nå får du si unnskyld, Per Arne. Ja, men altså, var det så ille da? Si unnskyld! Ja, unnskyld deg, Lene. Takk. Maken til oppførsel, altså. Bare gå ut av døra, så skal du begynne sånn som det er å være pervers. Hun var single, for faen. Ja, men tror du har lyst til å ha en kjæreste for det da? Ja, vi så det på at hun ville. Hun sa vel sikkert nei, du sa nei. Ja, jeg sa det. Ja. Tydelig også. Så du tvang henne? Det er ikke bra. Du kunne blitt politianmeldt. Kanskje bedre å begynne å tenke litt. Ja, greit. Jeg vet at du kan være sånn dum av og til, og det var veldig dumt av det. Ja, det var dumt, ja. Ja. Og flause. Det skal aldri skje igjen også. Ja, det håper jeg. Ja, det lover vi. Bra. Vi skal ta han der i nakkeskinnet, så. Ja. Skal vi love deg. Men ja, nå må du vel gå da, eller? Ja, jeg tror det er best. Få deg en god natt, søvn. Takk for den. Bæh!